mye bedre. Det er greit å gjemme oss. Nå hører du kjeften min inn på hjemme. Forrige rytter sluttede 14 fejl, hvor 2 fejl var fejl på tid, og tiden var 79,88. Jeg tror det var det de hadde med flere av det. Ikke bedømning her. Så vil vi gerne have næste rytter på banen. Det er start nummer 3. Isabella i sidste Breitling. Start nummer 4. Karoline Birkeland vil gerne komme med ind på banen. Og start nummer 5.